Hvor vi er? Hør her nå. Hvert øyeblikk kommer politiet til å smashe inn her og smashe oss som noen overmodne meloner. Så jeg sier at så lenge vår jus skal flyte over gulvene her, så skal hennes jus også flyte. Gladwell jus. Så får vi se hvem som er bedre enn hvem. Se som står knellet opp, et fast hodet fullt av blankt hår, hennes blikk stolt og krast. Se på vår arrestant, hun er så arrogant. Bing bang boom, hun skal få, så hva er nå? Hver ku der! Hver ku der? Men å drepe folk er galt! Så hvorfor føles det da? Så rett! Kverke der! Kverke der! Kverke der!